hockeyinteresse og mye folk i Halden ishall da nykommer Komet tok imot serieleder og nabostjernen i kveld. Og Komet i grønt ville vise seg fram, uten respekt, stanga i åpningsminuttene. Men stjernen viste seg fram som et mer komplett og sterkere lag. René Hansen 1-0 i overtall. Og stjernen hadde initiativet nå. Fredrik Gustafsson dobler ledelsen i annen periode. Og like etter er det André Steiner, 3-0, og det gikk stjernens vei. Men så, halvveis i andre perioden, får Komet sjansen. Det er Manne Pettersson som reduserer til 1-3. Og nå ble Komet voldsomt inspirert, og de utlignet til 3-3 før full tid, men serieleder stjernen vant til slutt 4-3 på sudden death. Altså skal vi se alle kveldens resultater. Komet stjernen altså som vi så 3-4, Lillehammer Storhamar 2-1, Sparta Sarpsborg Vålerenga 2-5, Stavanger Bergen 7-2 og Trondheim Frisk Asker 1-2. Og stjernen leder foran Storhamar og Trondheim, og i bunn finner vi Komet og